Skal vi ha noe class? Hva er Inquisitor? Inquisitor? A daring, mace-wielding, risking life to limb and demise evil head-on. Ja, det er så mye klasser som jeg nesten ikke har vært borti i det gamet her, at det er nesten bedre å lese enn å spørre meg, altså, for det er veldig mye nytt. Meet your almost got me. Prepare yourself. Prepare. Better luck next time. Better luck next time. The rate. Ja, The Wraith, ja. Liker du det ikke? Rip. Hæ? Hæ? Hva kalte du Hvorfor meg? har ikke du ready? What is this? Ready? Jeg ventet på deg før jeg trykker på start game. Du venter på meg. Beware playing as undead poses unique risks and benefits. Undead must veil their to themselves. Eller, kommer jeg til å bli angrepet? Healing potions and spell will damage you. Ja, du så jo hva som skjedde når du fikk pikka inn dit. Du kan ikke heale. Undead are considered abominations. Ja, du er jo... Du vet ikke hva en orcs og sånne ting blir sett på. Du kan bli racist også. Healing potions and spell will damage you, while poisons heal. Kult. Can pick locks. Kult. Death fog. Ja, kjør! Are you sure you finished with character creation? Eller likte du ikke navnet mitt? Jeg skal vel at du... Jeg kommer til å ha en healing-spill, og da kommer jeg til å heale deg, så kan du dø. Nei, ikke gjør det, ja. Vær så snill. Jo, jeg kommer til faktisk å ha en healing-spill. Jo, men ikke heale meg, da. Jo, jeg kommer til å trykke på heal for deg. Jeg vet hva det kommer til å skje. Gjerne poisone meg, da. Det kan du Det er gjøre. mye poison, altså. Du skal få et heala. Det går bra. Heale. It all happened. Hvis du tror jeg driver og ser på deg nå, så gjør jeg ikke det. Jeg driver og ser på en cutscene. It all happened. Det er et eple. Det er eple grått. Og vi ramler gjennom bakken. The monsters swarmed. The rebel panicked. The carnage began. And the magisters pointed their fingers at me. Just as I'd planned. I was shackled and collared. Og det er faktisk meg der, ass. And sent to Fort Joy. Det er Silas. I am even one. Shackled. Shackles. I'd come here to kill Godwoken. But instead I became part of their story. I became a part of their story.
Sheesh on the dish. Oi. Det blir kinky shit nå. Still a bit groggy, are we? Don't worry. The set is easy now. Groggy. Gronky. So it wasn't a dream after all. I don't even remember them strapping me down. Hva består det? Skal vi se på cutscene? Jeg driver og snakker med en sånn skål. Yoink, everything is Jeg mine. har blitt varslet 2 ganger nå om at jeg er forferdelig menneske. Ja, det er fordi det er det. Det kan være at jeg holder på å angripe deg. Ja, jeg så det. Som det skjer. Får jeg ikke lov til å gå halvparten av tida? Hold middle mouse button and move the mouse to rotate the camera. Ok. Hvorfor kan jeg ikke gå da? The camera stopped following your party member. You can look around freely using the arrow keys, ja. Hvorfor var det så vanskelig å gå da? Ah, for det er left-klikk, ja. Jeg fikk til å gå litt med høyre-klikk, så jeg ble jo helt confused. Kan ikke jeg pikke den her da? Hva skal du pikke med? Pick-lock, meg selv. Med fingrene. TV level too low. Det suger. For å angripe en dør. No go. Not now, at least. An animal sty, freight, or food. Har du interessant kommunikasjon? Ja, jeg snakket med dyret, faktisk. Så ble jeg fortalt at jeg ikke forstår dyret. Jo, jeg har spillspiller. This lock can't be picked. Wow, så ubrukelig jeg skulle være da. Kan jeg angripe det dyret her? Jeg skal spoile og si at du kan gjøre det. Ah, han var stakk, jo. Hva forventer vi? Skulle være litt mer hyggelig. Did you expect a needle? Vil du som slå han? Did you expect a needle? Did you expect a needle? Jeg sier bare, did you expect a needle? Hver gang jeg... Kom hit da, bitch! Fight! Ah, det er rounds, ja. Ja, det er turn-based betyr det. Ja, kult. Ja, du vil ha... Ja, du vil ha...
Satan! Går det bra? Det? Jeg pleier å dedde. Skal du gjøre noe, eller? Leder til du. Det er som avkant. Ja, det står til meg din turn. Your turn. Vi Hva mer skal vi gjøre enn å gå inn til død til Søya? Binding. Locking touch. Åh, fy faen. Så jævlig rekt. Ja. Og det har Eller jeg tenkt til- meg at jeg så på livet ditt. Ja, da pleier vi det igjen. Det fikk så bra sist gang. Det var koset meg også. Det var... Ikke ta den. Venter på deg, så... Det var koset. Det meg ikke bra med i fighten. Resisted death. Pog. Ja, det er ikke brukbart når du skal helt på død til Søya på level 1. Når vi sitter på Sjøya. Jeg skulle drepe den sauen her. Åh, fy faen. Så rekt. Nice. Fikk jeg raw mutton. Nice. Pog. Jeg kunne ikke dø, fordi jeg er død. Skal du drepe meg, sikkert? Jeg husker hva jeg skulle gjøre. I don't even remember them strapping me down. Jeg åpnet så å si det som kan åpnes her. Men... Did you expect a needle? Skal jeg prøve å pikke den for en tredje gang? Nei da, vi koser oss. Det er nøkkelen, altså. Jeg forstod såpass. Bare søvn vil jeg gi den til oss hvis de dreper den. Han kunne ikke snakke norsk. Ja, men kanskje han snakker fransk da? Åh, jeg angrep ball and chain. Did you expect a needle? Did you expect a needle? Lock level 1. Ok, hvis jeg holder på lenge nok, så dør den døra her. Har jeg en attack-knapp? Boring.
Skal legit bare stå og bare banke opp den døra her. Turn-based combat. Det er veldig trist når jeg bommer på døra. Det er sad times, ass. Realistisk. Jeg skjønner at det er en dør bak den døra som bare har åpnet. Ja, men da blir jo holdt på en stund, da. Skal vi sjekke om det er noe her. Snart ferdig. Did you expect a needle? Kan du ikke gjøre det der, for jeg får ikke lov til å angripe døra Did you når den er expect a needle? blaut. Det har jeg. Har du nøkkelen? Nei. Jeg tar opp ting som jeg ikke mener å ta opp. Ja. Jeg har begynt å dille mer til døra. Jeg har nøkkelen. Har du nøkkelen? Nå må jeg nesten bare drepe den døra her, for at jeg har faktisk jobbet meg gjennom hele døra. Den er snart død, liksom. Det er altså jeg ikke trenger det da. Hvis det er noe lus bakom her, så kjenner du til å takke meg. Ja, det er faktisk, jeg har hørt at det er umulig å komme seg litt spennende med det. Fra tutorial. Hæ? Hva sier du? Nei, du har hørt at det er umulig å komme seg ut på andre Jeg måter har hørt fra at det er mulig å tutorial. komme seg inn døra. Mm. Jeg hørte en bok. 9 liv. 5 liv. 2 liv. Og der var døra død. Var det noe her i det hele tatt, da? Og den døra der var jo dritlow, da. Ta meg stratten hans, Oliver. Skjøtten bare gå inn her, men sure. Not the most elegant solution, was it? Jeg kan heale på den poison her. Hæ? Det er jo greia mi. Jeg healer jo av poison. Ja, så gå på poison da. Det er jævla ape. Å, jeg trodde du spurte hvordan healer det. Jeg bare sånn... Trodde du sa... Jeg skjønner at du tror veldig mye ting det. Faen meg bonus å være undead allerede. Nei, nei, nei! Det var poison min. Ja. Var det ikke bra at jeg sto og ødela den døra lell? Nei. For jeg Å, her har vi en ny dør. Å, helvete. var på andre siden av døra her i sted. Den har resistances. 100% poison resistance. Empty. Jeg tar meg en blind da. Du har jo for mye ting i bagen. Du er heavy. Hæ? Jeg har jo ikke plukket opp noe. Nei, nettopp. Jeg tror på det.
Da slipper vi å tenke på det. Du er ikke heavy, du går ikke sakte, og du er ikke på gamma. Empty. Da har vi funnet det. Sånn, konsum. Der. Og jeg mistet liv. Nice. Sitter Og jeg og har bruker plukket healing items. Jævlig sykt egentlig. Jeg tenkte ikke på det. Synes at du ikke plukket noe. Ta den. Du kan da få den her. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg starter med den. Det er poison, ikke? Det er poison. Hallo? Ah, Er du... Går det bra med? nei, det gjør visst ikke det. Too much to carry. Jeg tror ikke du Da plukker vil den. jeg, da vil jeg gjerne ha den tilbake. Du vil jo ikke ha den likevel. Om jeg ikke vil ha den. Det er All poison bottle. Jeg kan bruke poison. Hvor skal vi hen? Nei, jeg lurer på det. Jeg tror du skal gå den veien som du kom deg gjennom ved å ødelegge døra. Det høres logisk ut. Ja, det hørtes greit ut, det. Ja. Hva er det du gjør? Jeg er ekkel med døra. Nei, jeg trodde jeg bare flyttet på boksene når jeg trykker på dem, så jeg visste at jeg plukket dem opp. You are stepped in oil, ok? Boop the guard's nose. Is my shift over? Wait, you're no magister. You're a sorcerer. What are you doing here, filthy scrounger? Choose your words carefully. My fists ache to meet a new face. Finesse, wit, constitution. Ja, det er forskjellige stats som du har. Ja, jeg vet ikke hva jeg har, da. Det er umulig å finne ut. Ah, persuasion successful. And it's Nice. about time too. The lads and lasses up there are getting lazy. Figures they'd send one of you sorcerers down. They can barely be chuffed to wiggle a Wow, single ikke bare toe. blir jeg mobbet fra undead, men jeg blir mobbet for at jeg er mage også. Can't just leave the prisoner alone, though. I heard he might be the one causing trouble upstairs. If it's all the same, I think it's best he comes with me. So Smaker han så mye liv, da? come on. And keep your hands where I can see them. Vil du angripe han? Gjør jeg ikke det? Hva faen? Du som angriper ikke. Du som... So much for a peaceful stroll. Hører du av chatten? Ikke akkurat noe, men jeg kan det. Freedom! And I can set you free in return. That's Say about your that. prayers while you've breath to speak them, lad. The halls Er du are glad for at du waiting. redder han for deg? Kan dra... What? Why? Å, Hva dæven da. Meg? Du bare tok litt på den. Ja, men
tok litt sånn elektrisitet. Så får en roundhouse kick på den, og så gjør han red Bare kick en på deg. rolig. For 1 damage. Åh, 1 damage til! Han var sterk, ass. Ja. Sparker han litt. Han var frisk som faen. Det er liksom frossen. What would he have to gain by killing me? I need to keep my guard up. Han hadde ingenting. Hva med garden, da? Han hadde heller ingenting. Ah, så trist. Han hadde noe annet, ikke? Det er så trist. Fy faen. Ok, jeg må ta vekk den dritten her. Let there be rain. Ut og sov. Hey. This is my house. Og kos deg. Ja. Da drepte vi nå han vakta, altså. Fordi han var en kukksuger, og ikke ville bli persuada. Og nå er vi på andre siden her. Nei, det er vi ikke. Eller er vi det? Ja. Jo, nå er vi på andre siden her. Skal vi ennå? Og vi skal opp, ja. Jeg tror bare drept alt vi ser. Leave the tutorial deck. Yes. Kan du vente litt nå? Make war? Hva? What a well of knowledge this tome is. I'll need to Dallas is such a dear lending it to me. Nei. In the meantime, your next stop will be Magister William. All passengers have to be registered in the ship's manifest, and he's the chap in charge of the logs. You'll find him on the other side of this deck, in the officers' quarters. Is he? Oh well. Some problems simply sort themselves, don't they? Ja, du synes det var nice at prisonerne døde. Koselig. She frowns and peers at you closely, concern clearly etched upon her face. Delusions such as these are rare, but not unheard of. I recommend a cup of mulled wine and another night's sleep. Just take it easy. Why, for my peace of mind, of course. Why don't you try casting one of those source spells of yours? See what happens. Oh, do go on. I won't hold it against you. Hva er det som skjer? Promise. Hvorfor skal alle fighte meg? Ugly og Aren't we a stygg. meek little lamb? Perhaps I needn't have collared you at all. So let's just leave it on, shall we? Because to answer your question, what this for your own peace of mind, of course. Yours. Skal vi drepe henne? Jeg ender opp med å bare drepe alle, fordi de har muligheten til det. Hun var også en drittsekk. Nå skal vi drepe henne. Du som kjemper jo tidlig. Oi.
dyla litt. Au, miss. Dæven, så mye turns du hadde! No known associates. In fact, he seemed quite averse to spending time with the others. Yes, this is a rare kind of magic. I'll need to write to headquarters right away. Ser du hva han er bare død? Han er veldig, da. Bra stønn da, det. Ja, for du hører elektristen på. Ah, kult. Fantastisk. I'll need to write to headquarters right away. We go for him. Holy fuck. Wow. Det var mye elektrisitet som var holy fuck. De var spredd. Ja, det var litt sånn... Hva fant du? Ingenting. Good gods! There's been a murder here. Er du dum? The mess they made. That can't be natural. Hva skjer nå? Vi har en koselig samtale. Ja, det var noe med det. Det er 3 dudes, da. Vet ikke jeg helt om jeg liker. Au! Au! Drikke litt Nom-nom. gift. Lukk inn døra. Funker det? No go. En AP. Not now, at least. Ah. Han har sånn mage armor. Ikke helt om det her kommer til å gå så bra, ass. Du må drikke litt sånn snacks, eller så... Hva er det der, ja?
Oh my god, everyone got wet. Ja, dere bitchene her må dø, ass. Hit or miss. Guess I never miss, ha. Jeg slår igjen veggen. Ja, det er syking. Ingen kick. Usak. Og miss! Guess I never miss, ha. Å, dæven, 6. Det var litt mye, ass. Au. Resisted death er for at vi er i tutorial, liksom. Ja, ok. Hva faen er det du driver med? Ja, jeg vet ikke. Nice. Ja, sånn kunne Diva. Men altså, der prøvde jeg ikke å fighte engang. Det bare Ja, skjedde. men hva tror du skjer når du går ut og drar folk, da? Tror du han blir sånn, å ja, du drepte han, det var jo koselig, det, ja. Det virka ikke som det var noe problem. Ja, jeg tror ikke det er et problem. Du har prøvd å gå ut og dra folk i virkeligheten også, og så ble man sånn, så det var sånn, det var, ja. Ja, men altså, tidligere så virka det bare ikke som det var noe problem. De sa jo ingenting. Usaklig hvis du tror at du kan dra folk, og det ikke skjer det. De sa jo ingenting, men det her minner meg litt om Dungeons & Dragons. Det var ganske gøy. Du vet ikke at det skjer ting når du drar folk. Jo, men altså, det skjedde ikke noe med en gang, liksom. Så jeg tenkte liksom, Og så sa ikke du noe, altså. Jeg tror jeg skal si sånn her, hei Simen, hvis du dreper folk i virkeligheten, så kommer de og tar deg. Ja. Det du vil. Ja. Hva er faen satt da? Du er oppe da. Sånn. Har du lyst til å dra folk? Jeg er jo en undead. Folk går jo rundt og dreper meg. Ok. Så du vil prøve å dra alle sammen? Best to. Skal vi si. Skal vi Why, you're ikke looking drepe a bit hun, da? more chipper. Yes. Looks like that collar fits you snugly. Men vi kan godt drepe igjen. Nice bit of work, if I do say so myself. Good gods! There's been a murder here. The hatch is blocked. I'll need to find another For way. at jeg bare drev og snakket med henne, og så begynte jeg å bli chipper, liksom. Chipper. Ja, jeg begynte å yppe, liksom. Men jeg tenkte ikke på det at jeg bare kunne take your leave. Han kjente ikke hva. Jeg har 2 gold. Jeg har en spiller. A young magister stands pale and silent. Bring me a good lead, and I'll throw in a shiny gold coin for you. How about that? Thanks. I just want to catch whoever did this before. Ja, det er en quest om å gjøre ting. That's enough. Hva er greia med at vi har på en sånn color? Er vi fanget eller noe sånt, eller? Ja. An elf sits tucked away in a dark... Snake eyes. She chuckles. I bet that's just what they'll look like. She shakes her head. Game for one, I'm afraid.
rolling, deciding. Don't worry, honey. She looks you up and down with the merest... Never say never, though. She eyes you suspiciously. Not the future, no, but I can read the past in flesh. Just like you. And I could lick your arm and tell you how you Hva spent the er night before det last. som skjer med den samtalen her? Elves kan She gives your arm a vigorous stroke share of the tongue, memories efficient ved like a cat grooming. å spise You were in a cellar with other sorcerers. As everyone lay sleeping, you lay awake thinking of someone back. You were reminiscing about the things you used to do together. Of course it is, but anyway. I don't lick and tell. Never thought you'd end up a prison guard, Vic. That right. I always knew you'd turn out rotten. I'm busy watching for clues. Hvordan kommer jeg meg ut? Der, A scruffy man lounges against the wall, Watch your back, new fish. I don't lick and There's tell. a murder. rolling his eyes at the Magister's warning. The man named Ifan beckons again. He leans in and adjusts your collar with a sharp touch. Pinches less that way, right? Hocking a phlegmy gobbet in your general direction, the sullen Magister settles back to his task of glowering at Ifan. And now, you. We used to know each other, more's the pity. Standing far back from Ifan, the tight-faced Ifan grins, flashing pointed. Same as he was at 14 years old. Only difference is somebody gave him a bigger sword and now he's Johnny Big Pants. Johnny Big Pants. Det får vi litt til da. Long story. Maybe I'll tell you about it in the joy. Away from... no. The dead man, Finn, is it? I'd no business with him. And I wouldn't put a man down without good reason. He glances over at... Damn shame sheer annoyance isn't reason enough. The joy, I've heard a lot. Nothing good. Wonder if we'll get to meet the ringmaster himself. Not eager to bow... What you can Oh, don't mind. name? Magister Victor looks at you suspiciously, then scrawls something illegible down in a tiny notebook. He's... Away with you. At once. Ifan performs an elaborate pantomime of keeping quiet, Wow. one finger in front... Han her sa det at your personal hygiene reminds of the carcass rotting in the sun. Noe jeg da er. That won't do at all, see? Yeah. I'm sad to say I must deny you the opportunity to be my slave. Ever so sorry. Det da. Nei. You should probably come to terms with the fact that you've half a mind, full stop. You'll never attain the rank of... Still, hone your skills, and one day you may just qualify. I'll tell you if you can keep it quiet long enough for me to listen. Come on, please, Losa. The ship, of course. A wave of sound Of washes course. over you. The unintelligible chatter of your shipmates, the groaning of wood from floor to ceiling, the boom, crash... And? Your kind always hung closest to our divine, like wolves. Sick as a leper's cat. From the state of it, I'd say she's being cared for by a bunch of beardless babes who never loved anyone but their own mums. But there's more. Listen close. There now, just like that. Squeak! Aha! His eyes snap open as his countenance breaks into an expression of joy. One great paw claps you on the back. The other catches you before you lose your footing. There. You heard it, didn't you? I knew it. I knew it. Aye, this is good news, boy. Good news. There's nothing else I can make, Your Majesty. It's the wheel. The wheel. Don't you see, you beautiful idiot? Squeaks whenever the helmsman jerks it clockwise, which means we're heading east. Pardon my beard. That means if we've been travelling for... Yes, only 10.34 nautical miles to Fort Joy.
Ah, so you've eyes as well as ears, eh? Jeg lærer Good noe old nytt, farm maid, Simen. even here. Her er å flørte. Jeg sa at han hadde et bra skjegg, og han ble jævlig fornøyd. No indeed, boy. But that ain't my final destiny. The dwarf leans back from the table and strokes his beard, gold medallion. That'll be all. Thank you kindly, boy. He continues stroking his beard, a beatific smile on his lips. Till no boiling a bit of cabbage becomes a crime, I shall hold my head steady. Please, please, please. That's enough now. Gill. La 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 la. Og det er en kar her som heter Sandy. I'm trying to concentrate. Gøy. They don't care about us. We're like cattle to them. I'll give you that knuckle if you keep carrying on. One of us wouldn't kill our own. They're picking us off one by one. Can we just skip to the part where I... How very correct you are, spouse of mine. Madame Josephine Gribbles de Peeb refuses to be confused with anyone else. What? What's so funny? Her pinched face cracks into a great grin, and she shoos the children away from her with a laugh. Yeah, okay, you found me out. Go on and get, and maybe I'll sing you something when I'm good and ready. She turns to you, dark-eyed and dirty-haired, and smiles flatly. Gotta keep ourselves entertained, haven't we? You presume right. Nope, trying not to find anything out either. Ignorance is bliss. The utterer, the better. Thanks, but I already belong to an elite and exclusive ship gang. We play ball every day after lunch. You're too soft for it. You take care, though. Suddenly, her eyes cloud to an unnatural black. Greyish veins run down her face, and her mouth tightens into a cruel sneer. As quickly as they came, the clouds clear. She smiles as though no change came over. Good luck, Chief. Good luck, Chief. One of us wouldn't kill our own. They're picking us off one by one. Can we just... The elf is reading a volume of Cranley Hubert's famous encyclopedia. He looks up. He reaches... He sits back and returns to his book. Insufferable, surely. So you admit it then? You murdered that poor fella? Yes, I did. But of course, that was only the beginning. Er ikke det hun fra cutscenen? She turns her head and looks you straight in the eye. There are others whose lives must end. Good God! The woman's mad! You there, sorcerer! Go and fetch Magister Siwan! We need to do more than collar this maniac. We need to By all means, do as the officer says. But you had better... She reaches for her collar and simply removes it. I'm just about to create a scene. Subdue her, men, quickly! If she casts source, the Voidwoken will come. They'll end us all. She smiles with wicked satisfaction. Precisely. Oh, men Jesus, da. 135! Ah, ja. Vi skal ikke fighte hun, nei. Det... Nei, men hva mener du? Vi ble tapt. Du bare ikke... Ja, du må caste wet. Happening. No time for chatter. We've got to get out of here. All this money for me. Maten. Ah, it won't come off. Bleeding collar. It's stuck fast.
Ja, jeg fikk achievement thief for at jeg tok opp den coloren som hun gav fra seg. Ja, det er helt sånn, ja. Ok, vi må ned og finne våpen, ja. Jo, her er våpen. Hvor? Her. Hvor er her? Nei, det er jo på andre siden av mappen, I guess. Litt usikker på hvor du er. Ja, siste da. Gikk du opp? Jeg står rett ved siden av, så jeg har antatt at det er på andre siden av mappen. Der, ja. Det er sånn map som også viser hvor jeg står. Men hvor fant du våpenet? Dere vil se meg om her. Jeg tok dem alle sammen fordi du satt i fart. Hvor er du? Jeg er oppe, fordi det så ut som du gikk opp. Gikk du ikke opp? Der er du. Det var noe. Nice. Må jeg equippe den først? Må nok det. Great gods! Something's pounding on the hull! The marking on the door was painted recently. You press your palm against it, doesn't. The moment you touch the. Åpne døra. Ja, jeg skal bare reade den noten. Something's breaking through! Oi. Ja. Du kan gå ut til det, Karling. Ja, jeg er enig. Prøv å sjekke om du finner kult. Jeg fant noe gold. Nei, installer, så går det. Ser ikke ut som det er liksom meningen at man skal gå her. Så... Jo, det er meningen. Jeg kan ikke gå ut der. Jo, det er sånn undead ting som du kan gjøre der. Jeg fant egentlig bare noe på den nighten her, men ikke noe mer. Ja, bare prøv å sjekke om du finner noe. For at det er sånn. Ja, der var den Master Inquisitor som lå under, ja. Det må være noe viktig. Stained pants. Nice. Det var ikke akkurat noe viktig her. Det var 2 lik. Skal vi se ut den liker ikke viktig. Hva du driver og slåss med? Ah, du driver og slukker brannen. You pass through the door, and are suddenly faced with the skeleton is. Jeg får varsel på telefonen. Det er en venn, da. Er det en venn? Ja. It turns into must when wet. It cannot even resist. The skeleton looks up and. Oh, it's you. Shouldn't you be running and screaming or some such? The skeleton groans and looks back to his book. Yes, indeed. It's the look of someone that wants to read the bloody book he's holding. Now, if you're really quite finished, I believe you have lifeboats to flee to. Please, I was no more an elf than you are those rags you're wearing.
I had a mask rather ingeniously designed, Er du which naken? allowed me to take that primitive form. Hva mener du? A mask that was stolen by that Du ser veldig damned naken still ut. she'll drown with the rest of Ah, these fools, ulovlig. and I will simply pluck my mask from her cold, dead hands. Indeed, just as sensible as getting... I would say good day, but it seems quite likely that you're about to die a rather terrible death, so... Jokes on you, jeg er allerede død. Sier noe annet hvis jeg? The skeleton is... No. It catches... The skeleton... Oh. Yes? Shouldn't you be running or... Remember... Nei, det sier noe samme. The skeleton resumes... Nei, det ser ikke sånn. Hmm? Det ser ikke sånn. Please, my time is short. Or... Jeg tror liksom ikke folk notiser at jeg er undead, på at jeg har det skjult eller noe sånt, jeg vet ikke hva det er. Han sa andre ting til deg, men sure. Det er som sa oh, it's you til deg også. Oi, han var fight. Oi, han var død. Kan heale meg litt. Oh, you shocked me. Det tror jeg skal... Ja, det var det jeg tenkte, men jeg er litt sånn stunned fordi jeg ble sjokka. 3. Det blir jævlig dårlig på å gå på høyprisen, altså. Gå frem og tilbake. Can you make it wet? Oppå her. Er jeg over encumbered igjen, eller? Nei, det er jeg ikke. Det er krekken. Ah. Det var en scroll, ja. My bad. Vil du ikke scrolle den? Det ser ut som en bok. Da vet jeg det. Det bruker lang tid for å finne masse scrolls, som ingen kommer til å bare bruke den. Nei vel. Er det noen... Children and dwarfs? You are done. Hey. Thank you! There's a ladder right over there. You can go straight down. You're gonna be the death of us, you hear? Deal. Favoritten din. Stigen nå.
bare dra opp. Han fikk det. Had to open your big mouth, didn't you? Kose deg. Nei. For det var jævlig mye som skjedde. Har den gikk hele veien? I thought Uten å Voidwoken was komme supposed to be tilbake. scary. Nei, det var noe. Glory Er is det en mine. bard? Let the games begin. Greet the Reaper for me. Holy fuck. Det var superoppe. Ja. Skulle ønske jeg valgte en sånn klass. I faced worse. They who are about to triumph salute you. Ja. Nå var det din tur. Og du regner som vanlig. Ingen dans. Danser for liten og stor. Ja, men når får jeg lov til å gjøre ting, da? Hva han poison da? For en kombo. I'll yield to none. Han kaster over uten å se det. I hear something. It's Magister Siwan, the one who put on this damn collar. Sounds like she needs help. Han som bare er fremme. Og vi skulle ikke åpne. Jo. Vi har flere å redde, I guess. Å, hun drepte seg. She tries to speak, but can only gape Nej, as she jag vill clutches her neck, trying to stem the bleeding of a gushing wound. Jeg bryr meg ikke, jeg har lyst til å stjele tingene hennes. With jagged movements, she raises her clenched fist and holds out a length of cloth, soaked with some kind of blood, quickly soaks through the cloth. Magister Siwan's mouth opens and closes, her eyes wide in terror. Blood pours out from around the bandage. Magister Siwan reaches out. It's working. The pressure is stemming the flow of blood. Siwan clutches something within the ship, snaps. The floorboards shudder. Bloody bubbles froth from her mouth. She's not long for this world. Var det veldig, da? She's no more than a grown... Jeg vil stjele tingene hennes, jeg bryr meg ikke. Er det ikke bare å gjøre sånn, da? She's no more than a groan now, fading. Hvilket skjold eller noe sånt? Hva? Hva du? Du tok tingene hennes, så lukket han døra. Å nei. Jeg er på båten, jo. Hæ? Nei, altså, jeg kommer jo meg ikke opp. Hva døde du? Døde du da? Ja, greit.
I have plans for you, child. Rise. Ris. Honorable Dallas, we lost a ship sailing sorcerer prisoners to Fort Joy. We assume some escaped and broke their collars. Their vile magic lured the Voidwoken. All who were aboard are presumed dead. Just for the record, faithfully into eternity. Tutorial Island på sånn 10 timer. High Judge Oriven. Oi. Det kan sikkert gå fortere hvis du spiller. Ja. Det blir sånn 10 timer på bare tutorial før jeg kommer til liksom, starte. Men du sikkert litt bummed out om at det var bare tutorial vi fikk gjennom. Men jeg skal ture nå. Det er sikkert litt i morgen, vi får se. Ja. Om ikke på fredag. Ja, du kan spille Bloons. Ja, nå skal du få lov til å kose deg med Bloons. Ja, men det her virker kult det, men det blir jo gøy å få komme seg litt inn i. Ja, nei, men det er øya som kommer nå. Ser? Den er sånn basic tutorial. Men det er ikke noe problem at jeg snakker liksom. Vent litt, Oliver. Det er ikke noe problem? Ja, men det er sånn, hvis du ikke skal være oppe lell, så... Did you see them? The Voidwoken? They made short bloody work of our ship. No telling if there are more Ja, ashore. selvfølgelig. I doubt that Stryk det jeg sa, Oliver. voice will save any of us again. Oliver? Oliver? Ja, han bare dro han. Ja, men da spiller jeg jo bare videre. Men jeg skal bare få sagt ifra til han om at jeg kommer til. Ja, nei, jeg kan godt temme meg, men jeg er bare sånn... Stakkar, du er sliten. Ja, Oliver. Hallo, Oliver. Jo. Stryk det jeg sa. Når jeg sa det at jeg kan ture, så sa Andrea det at hun er trøtt og skal bare legge seg. Så jeg blir å spille likevel. Spille Bloons? Oh my god. Du vil ikke spille mer av det her?
Ja. Jeg kan godt høre på fyren som sier vi skal drepe folk. Ah, I det var thought the du Order som would ville ha get rid med of any meg. trace of this. This statue must be I 1,000 thought years the Order old. would get rid of any Wonder how much trace of longer the it'll old last. Source King. Hey, unge. The child has a small mirror in his hands. He holds it up at angles, Å, inspecting his fuck, barn. eyes, his chin, the crown of his head. He spots you, and his arms snap to his sides. I'm not supposed to talk to elves. Wow, rasist. He shrugs and continues the game with a mirror. Source? They told me I'm a sorcerer. The child screws up his face and I don't see any source on you or me. I guess they're wrong I don't or see any crazy. sauce on you or me. No sauce, Oliver. Maybe you're right. At least they don't mind where anyone goes. They know we can't leave the island, and it's a lot nicer, but you didn't die. There isn't anywhere safer. That's what I mean. You'll see. I guess I am, but it's just normal to be scared. Nowhere isn't scary. Okay. This statue must be 1,000 years old. Wonder how much longer it'll last. Han var rolig den mest interessante karakteren jeg spiller. Han var med der. Ja. Jeg har snakket med Lizarden. Kom an. Hvorfor står det snakk om unge? Han var så interessant. Det er ingen politier. Han var så fin. This won't be of any use. Det må Du har sett den i laderen sin. Men det var død. Du vet hvordan... Det her... Ok, nei. Sett den opp ned. Skal vi se. Her er det et lite sånn hull. Sånn som det er i telefoner. Det skal opp i ladedokken. For det var veldig vanskelig å sette switchen i dokken. Kan du sette den her i laderen? Og bare, det var vanskelig. Nei, jeg forstår sånn. Jeg må miste litt liv. Jeg vet ikke hvordan. Ah, gjør du ikke det? Det kommer jeg da. Oi. What a bitch. Skal vi se, bare stå der. Jeg skal teste en ting. Skal vi se hvor mye range det her har, om det fungerer i det hele tatt. Ja, det hadde ikke så mye range. Jeg tok en busk. Der, ja. Kom, vi skal gå og snakke med Lizarden. Faen, jeg plukket opp en busk. Er du klar for å snakke med Lizarden? Voidwoken! Those are the same beasts that sank our ship. Damn, they've made it to shore. Hva skjer? Vi skal kjempe som hverandre. Ah. Det er så gøy at jeg ikke får lov til å gå først, så jeg som er melee, liksom. Ja, for det er noe foran deg. Jeg liker den nye stilen min, Bøy. Naken? Hva mener jeg? Du er jo naken, da. Nei. Da forstår jeg ikke mot det. Men altså, jeg skjønner ikke helt hvorfor du skal være sur på meg for at jeg tok tingene til dere dama, fordi hun hadde tross alt et skjold. Og du har et skjold, liksom. Ja. Ok. Hva skal jeg gjøre? Jeg har ikke en G. Ja, kanskje nei. Jeg tar kreften. Nice. Det er litt magic, da. Nei, han er så klar for deg. Oi, du gjorde det rett der, ja.
Er det ikke du, da? Nå må du stille sånn at jeg må hitte deg. Jeg skal... Reflection dialogues. Ja. Stare at the slain beasts and comment that they must have been the cause of the shipwreck. Snakker vi nå? Ja. I would have preferred not to spill more blood today. Vi kan ha sånne fine dialoger sammen. This is no time to linger. More of these things could still show up. Jeg bygger meg en karakter med det at jeg har faktisk lyst, jeg er en sånn neutral evil. Eller egentlig litt sånn, nei, ikke chaotic evil, det å ta i litt. Neutral evil, med at jeg er litt sånn blodtørstig. Hei. Beep, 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 beep. Time to attack. Her liksom. Kanskje drev vennen vår. You spot a strange lizard gazing over the water with a steady, malcontent stare. His skin is yes, you recognize him from the ship. It would seem you're not the only one who survived the tentacles of the deep. Og han der, han er jo rasshøl, da. Jeg ser jo liksom. Han kalte meg stygg og illeluktende og sånne ting. The lizard turns about with the graceful ease of a dancer. Or a duelist. I did survive, yes. And chances are I wouldn't have, had you not returned to the aid Og of nå your var han fellow hyggelig. passengers down in that dreadful Hva snakker du om hold. meg? Ikke det? Ja, ok, You jeg have har my sett det. gratitude. Han belikte ikke meg. Hand over heart, he salutes you with a bob of the head. More than a nod, though less than a bow. Yes, I'm sure you've all the makings of a hero and all that, but let's not get carried away, shall we? Now then, if there's nothing further. If you really must know, I haven't quite decided yet. I've a frightful amount of things on my mind, hence my... He sighs. Han ville ha meg som slaven sin, men jeg var tydeligvis for dårlig slave. I mine show jeg som pleasure, så er han med part of it. Kan du få han hvis du imponerer ham? Ja. What do you see when you cast your glance over this ocean? Du får jo også en opportunity etter troll, eller sånt, for å bytte karakter, hvis du har lyst til å ha noe. Kult. Jeg har litt lyst til å være assassin. Det var litt kult. Say that you see memories. Memories. Quite so. He looks out over the water once more, and so do you. As for myself, when I consider this vast expanse, I see continents dotted with mighty cities. And shimmering along the soft curve of the sea's Bare horizon, snakk videre med henne, jeg skal bare fikse en pølse til Andrea og meg. Pølsa di? Ja, vi skal fikse pølsa jeg skal til Andrea. fikse pølsa mi. Du har to. Bare snakke videre med henne, liksom. Du er ikke på den sammen? Yes, but these weren't castles in the sky, were they? Quite obviously, I was musing over the very actual empire that I lost. Suddenly, having all the air of being deeply offended, he stares at you with utter incredulity. Nærmer du han? Yes. Det skal ikke så mye til, altså. Well, don't just stand there gawking like an ape at an abacus. Or do you really mean to tell me you don't know who I am? The very cocky. I am the Red Prince, the all-conqueror, The Red Prince the of Bel-Air. world tamer, the spouse of the sun. Okay, dudes.
There's a brief moment's That said, I suppose I must own up to the fact that I find myself rather in Se between for deg hvis samtalen har fungert sånn i virkeligheten da. Så bare går det sånn 3 minutter, og så svarer du han. The grandeur that is my Det fate has sånn veldig vanlig. hit a bit of a snag. But never you worry. For the throne I was destined, and my throne I shall have. Her kan jeg ta den. Skal vi ha den med? Du kan gå gjennom folk, og så kan du bestille etterpå. Then by all means. Du vil ikke ha den med? Du må gå tilbake til scenen. Sorry, jeg har litt problemer med å forstå norsk. A black cat. Some would see this as an omen. Hey, lady. It's a lot nicer here than that stinking boat, huh? I'm sure glad some of the other... I never want to set foot on a stuffy old boat ever again. Ja, jeg sa det. Jeg fikser pølse til andre. Og ikke på den måten du tror. Da har jeg ikke vært på Discord. Åh, faen. We already know the truth, Majesty. Now speak. I am a proud loyal to the Order. Har den tomatsaus? Tomatsaus? Ja. Hva skal du med det? Tomater og saus. Jeg fant. Hva fant du nå? Digging for nothing. Fant tomatsaus? Ja, men hva skal du med det? For det tomat og sånn. Hva gjør du? Hva mener du? Ja, nei, jeg ser deg jo ikke, så jeg bare lurer hva du gjør. Vent på det. Ja. Nei, gi meg bare et par-tre minutter, så kommer jeg.
Du vet hvordan det vet du, når man må diske opp pølse. Da blir det litt sånn. Jeg synes det veldig kjent med... Hvordan går det med fruen din, da? Ja, vi ikke sammen. Vi ikke sammen, nei. Ja. Og da så. Lenge siden, eller? En god stund, så. Eller, dere var fortsatt sammen når vi var ute på dere escape room-greia? Ja. Ja. Bare funket ikke helt, eller? Ja. Ser den. Men du bor fortsatt hos dere? Ja. Hvordan går det? Nei, helt greit. Ja. Du er jo ganske enkel å ha med å gjøre, så jeg ser for meg at det ikke er så ille. Window capture. Simen. What? Tror du det er greit nå, Andrea? En vinduefanger. Selvfølgelig. Hva er en pølse uten ketchup og sennep? Eller, det er jo den pølsa du heiv i deg tidligere i dag, da, men liksom... Det var jo egentlig bare trist. Men det høres egentlig ut som du har veldig lyst til å spille Bloons, Solveig, så vi kan det hvis det er det du har mer lyst til, altså. Nei, vi kan spille det. Nei, det er bare mye med. Ja. Jeg må vente på deg, uansett. Det er en kutte der. Sånn, ja. Her. Jeg kan sikkert heller ikke strømmen til funker, da. Det er heller ikke. Jeg guess den ikke funket i timen. På fat, velg en. Men du skal ha fat? Ja. Så kan du få et glass brus, hvis du vil. Your Godwoken has asked you a question. Where is he? Need I repeat myself? Ja, nå er jeg her. Det er godt. Need I repeat myself? I know nothing of any Verdus. Pipe down, Clara. It's time to We know you've been helping sorcerers escape, Atusa. We have proof. We have proof. Big spoon. I'd sooner cut my tongue out than lie to you, Alexander. I know nothing of any escapees. She may ask. Stop! My father, may his... Drev hun dama og prøvde å drepe seg selv, eller hva? Eller?
Nå er det 0. Det var det... Det er litt sad times. Hva faen skjer? Noe tur. Resurrection Scroll? Vi har en healing potion her til deg. Hæ? Det er en healing potion her til deg. Kom til meg, vi skal snakke The sammen. lizard magister, or what's left of her, lies in a puddle of gore. Sånn, da fikk jeg fuckings skuldrefink da. Men det var en time med at de ikke kunne se noe. Ja. Sad times. Gøy. La oss ha en fin samtale. The cruelty of it makes me sick. Cruelty of it makes me sick. These are painful times. Sometimes most people must suffer for the greater good. Ja, du må svare. Ja, men i og med at hun Syne fiksa panna. Du fikser panna di? Har du mistet panna di? Ja, forehead. Freehead. When it comes to dying in a puddle of your own blood, sooner her than me. Oi, oi, oi. Åh, her er bein. Hvis jeg så du beinen din der? Ja. Hvis du ser noe sånt, så kan du gi det til meg. Jeg kan spise det, og så kan jeg få sånn memories. Sånn. Ok. Ja, jeg var litt sånn, jeg tar bare og lar det være. Jeg bare sier det også selv. Kan du se tingene selv, liksom? Ser du dialogen her? Det er det som skjer når jeg spiser. Sitter og snakker med dyret. Du må se på min dialog. Altså, da får du minnene hennes, liksom? Minnene, noen ganger får jeg faktisk experience på ting. Jeg kan få den points og ting. Skal vi se. 80 eller 80. Med svømmekropp i? The divine himself, Lucian. Åh, fuck! Ja, det er Lucian, ja. Han fra League? Ja. Trykk på statuen. The shrine depicts Lucy Det er sånn teleporting. Your knees, but Shrine boy, the looks of it. Jeg fikk ikke lov. Ja, men da må vi kanskje prøve å trykke på. Den der, ja. Vær forsiktig. Når det står sånn rød, når du trykker på ting, så er det så prøv å stjele. Da kan det være at du begynner å bli mye med på hvis at du begynner. Hvis du blir tatt. Så du ikke prøver å se det. Vi kan stjele ting. Det fant jeg ut for at jeg fikk achievement thief for å stjele tydeligvis det halsbåndet til dama. Kan make it for. Men når får vi av dere halsbåndene våre da? Aldri. Aldri? Doktor Leste? the dog focuses at the
The dog focuses Får vi se da. We are dying now. Hovedproblemet er at du er nødt til å komme deg til level 7 da, men det er ikke så veldig så bra. Ja, det fikser vi jo. Fuck. André, jeg driver bare og styrer med noe med PC-en, så excuse me litt mens jeg AFK. Den usannsynlige overgriperen. Det høres noe hyggelig ut. Er du overgriperen? Nei, jeg er ikke en overgriper. Hvorfor er du overgriperen? Nei, Oliver, jeg er ikke. Ja. Den queststeinen betyr at egentlig vi skal klare å oppgjøre ting. Jeg husker det. Jeg vet ikke hvorfor. Oppgradere ting, liksom sånn mekke våpnene våre bedre og sånne ting. Nei, oppgradere. Hvor ble du av? Der står du. Du er blå på mappet, men det er sånn, dyr er sånn veldig lik grønn. Det blir litt forvirrende. Fargeblind? Nei, men det var veldig likt. Jeg har på flux da, så jeg har kanskje noe med saken i. Faen gikk du der, ja. State your business. Hva med du? Har du noen? Ja, du selger noen par ting. Er han en sånn merchant? Certainly. You may not be a lizard, but you're kinda hardly so bad as the humans. If it's trade you're looking for, I've made a habit of procuring items that can prove rather useful inside these walls. That's for you to decide. No one tells me there are so many children in this Fort Joy. Magisters I handle, but small ones. We do not have many in my tribe anymore. And in yours? I never know how lucky we are. Do you remember what it is like at home? The quiet. Oh, Hvorfor er det som hver gang du snakker med en alv, så er det alltid litt sånn småseksuelt? I see it before my eyes. Gjør det. It is not so bad. I know which days have bread and which days have none. I know more bread comes someday. You do, someday. Your life is not your own. Your life is for us all. Her eyebrow. And he is caught by those who hurt him. I wish so much for his return. You bring me great peace. I see something that helps. I see a lizard. He is a lizard of many dreams, of far feeling. You do not free Amiro without it. Yes, please ask. Oh, I do not cover my eyes. I cover the place they used to be. They are gone now. Jeg bare si det at du ikke er øya. I am the eyes in my soul. My soul is gone now. He sees things, but not truth. Da en blind mann tok øynene hennes, da er vel ikke han blind lenger da. You understand when you meet him, after you escape. My home is far.
Your language gives me some trouble. We elves, time for us is now. There is not then and when. Fan, jeg går for goblin. We must be here. It is safer here. We make... Change the subject. Okay, da sjekker jeg resten fra 11. Ah, hello. I see you come a long way. I see you come here seeking a great adventure. Do you find it? I know they help. Ok, la oss spille blyns da. Ok. Kan jeg save? Eller? Det er du som er host, som må styre med sånt. Skal vi si. Det blir så blyns. Blyns.